drivkraften har egentlig bare vært at jeg ville lage liksom det fineste jeg kunne lage. Nå skriver jeg for første gang på norsk, og det er det jo, det er det jo veldig lett å havne i klisjeer uten at man vet det. For jeg har liksom prøvd denne runden her å liksom pushe meg litt akkordmessig. Dette er veldig vanskelig, Ine. Hei, det er sånn, det jeg snakket med mange folk nå siste måneden, så bare teksten, nei det, jeg kan ikke huske at jeg har tenkt så mye over teksten. Å ta motgangen, ja. Og være forberedt på at det ikke nødvendigvis blir som du hadde tenkt. Vi er liksom på helt forskjellige steder egentlig nå. Det eneste jeg har er den demoen, som jeg nesten bare kunne gitt ut. Liv!